Hei igjen. Du er invitert på date, men er redd for å ta deg vann over hodet. Vil ham eller hun like maten? Har du klart å skape en koselig atmosfære? Ikke vær redd. Vi skal nemlig vise deg hvordan du kan lage en perfekt date-setting, og ikke minst hvordan du kan imponere med en helstekt kalkun. Oi, vi har dårlig tid. Om ikke lenge så kommer et spent par på sin første date her, så vi må bare sette i gang. Men henne er Vegard. Vegard! Hvis du skjærer i kalkunen, så kan du putte litt sitron etterpå. Ja. Vent litt, Kalle. Jeg skal hjelpe deg å holde den. Jeg må bare ta vekk disse flaskene først. Kom igjen. Gidder du å holde kalkunen? Ja. Det er herlig. Hold den litt lenger opp i luften. Da. Litt til. Litt til. Oi, det var innvollende. For nå kan jeg egentlig bare... Det er vanlig det, at det skjer. Så kan jeg ta litt basilikum inn i. Ja. Nå er det egentlig bare faen i ovnen, da. Sånn, ja. Ja, men bare plukke den opp, da. Han skal jo ovnen uansett. Nei! Fantastisk. Fantastisk. Prøver du å få satt den inn, eller? Ja. Da åpner jeg komfyrene. Da det klart. Jeg har en annen stol. Jeg har ikke tenkt på det. Bare sett den ene stolen der. Jeg holder med en stol. Vi bare stikker. Sånn. Verre var det ikke. En liten siste detalj. Oi. Så kan paret komme. Og da er det bare å ønske lykke til. Takk for at du har sett på. Vil du se mer av den dyrehagen her? Whoop, whoop, whoop. Ja, så gikk deg en cola og sleng deg ned på sofaen og få med deg Ylvis på Holmen med Kalle og Magnus. Klikk her, subscribe, like, comment below, YouTube der. Dplay her. Dyrehagen! YouTube her, ikke sant?